Ja, da kan vi ønske velkommen til et helt nytt program her fra Kanal 1, nemlig Kveldsmagasinet. Hver kveld, mandag til fredag, fra 20.00 til 20.30, så kan dere treffe oss her på Kanal 1. Og dette kveldsmagasinet vårt, det skal bestå av blant annet en liten konkurranse. Vi skal ha en liten, litt informasjon om hvilke program vi tilbyr hver kveld. Vi har gjest i studio, vi har vært en tur rundt i distriktet og lagt et lite innslag. Det skal vi gjøre hver dag. Og i tillegg til dette så har vi lokale nyheter i kombinasjon med nyhetene fra TV Norge. Så vi håper at dette her blir en trivelig halvtime som dere får vanen med å kikke innom hver kveld. Og det er opp til dere publikum også i hvilken grad dere skal synes det er et bra program. For her er det mulig å ringe inn til oss og komme med tips og ideer om hva dere synes vi skal gå ut og lage innslag fra. Og her i studio i kveld så har vi også med oss Mona Lilleheim. Du er kveldens gjest i Kveldsmagasinet. Velkommen. Takk skal du ha. Og du kommer fra Stavanger interkommunale havnevesen. Det er helt korrekt. Ja, kanskje en litt ukjent bedrift for mange, men jeg håper i løpet av denne halvtimen her, dette programmet, at folk får litt innsikt i hva det egentlig er å holde på med der nede. Det håper jeg også. Ja. Da tar vi først en liten kikk på hvilke program som skal komme utover kvelden. Og det første programmet som kommer nå klokken 20.30, det er da Fjernsynskjøkken med herlige Jon Skolmen. Alla Skolmen heter dette, og det som står på menyen i dag, det er kjøttdeig på amerikansk vis. Klokken 21.20 så er det Guinness rekorder, og det er et ganske livlig program i kveld. Det er blant annet en stuntmann som skal prøve å sette ny verdensrekord i flukt fra katapult. Vi skal på verdens største rodeo. Og i tillegg skal vi se litt på kultur og konkurranse på Hawaii. Klokken 21.45 så kan den musikkglade sette seg godt til rett i stolen og bare slappe av, for da har vi konsert med en av Europas absolutt beste popartister, nemlig Cliff Richard. Og kvelden, den runder vi av med lokalnytt og nyheter ca. klokken 22.35. Men nå aller først over til et av våre faste innslag hver dag, nemlig Dagens Ener. Ja, det var vår lille konkurranse, og svaret og navnet på vinneren, det får dere i morgen, så her gjelder det å følge med. Men nå tilbake til vår gjest, Mona Lilleheim, og som jeg sa innledningsvis, du kommer kanskje fra en litt anonym bedrift, Stavanger interkommunale havnevesen. Kan du fortelle oss litt om hva slags type institusjon dette er? Ja, for det første så er det jo... Kan det muligens virke som en anonym bedrift, men det burde i hvert fall ikke være det. Fordi at en havn, i hvert fall i en by som Stavanger, er jo det man kan omtale som hjertet i byen. Eller byens erogene zone, kanskje, for å sette litt på spissen. En havn, altså Stavanger og helt tatt Kyst-Norge har jo levd av kysttrafikk, og havnen har vært kjernepunktet i hele vår kystkultur. Og man har da et havnevesen som skal ta seg av og sørge for at trafikken inn og ut av havnen foregår trygt og sikkert, at det er de fasiliteter på land som er nødvendig for at man skal få til både frakt og passasjertrafikk. Mm. Og, så et havnevesen gjør mye mer enn kanskje folk er klar over. Og vi skal også gå ut og selge vårt produkt.